da skal vi til Lillehammer og lande på isen der. Så skal vi planlegge litt her. Ja, skal vi planlegge da. Du switcher på 121 når vi kommer opp. Ja. Tar du av først, og så... Ligger vi på... Vi går ikke nå over 3000 da, vi ligger på 2,5 og... Ja, her ligger vi på... Ja, det 2,5, så det 3,5, 4,5. Ja. Vi bør ikke ligge på toppen. Nei. Nei, vi skal jo se litt på bakken også. Vi ligger på 120,10 til vi forbi Eidsvoll. Ligger du... Ja, du ligger helt... Da ligger jeg på 2,000. Ja, vi går ut av zonen der oppe, ja. Men da melder du ut. Da melder jeg meg ut også. Ja, da hører jeg jo det. Det går bra. Hallo.